Vi skal se på førstegradsligninger. Det er ikke første gang du jobber med førstegradsligninger. Det har du gjort før. Men det hører med til kurset her også, så vi får kikke litt på det, så vi blir så trygge som mulig på hvordan vi løser førstegradsligninger. Vi skal se på et par eksempler. Her er det første. En typisk oppgave kan se sånn ut. 4x minus 2 ganger en parentes med x minus 5 er lik 2 pluss 3 ganger en parentes med 2x minus 12 inni. Vi skal finne en x-verdi som gjør at denne siden av verdikestegnet er lik denne siden av verdikestegnet. Det finnes bare én x som gjør at det blir slik, og den skal vi altså klare å finne. Vi leter altså etter en x er lik. Sånn skal liksom svaret vårt se ut. Vi skal finne tall som skal stå her, og da må vi sørge for å finne ikke bare finne, men vi skal flytte over da x-ene slik at de havner på den siden, og alle tallene havner på den siden der. Og ved å bruke alt det vi kan av algebra, så kan vi få til det. Så det første vi ser at disse her parentesene, de liker vi ikke. De vil vi ha bort, og da ganger vi bare inn disse tallene som står foran parentesene. Og her får vi altså da minus 2x pluss 10. Minus ganger minus i pluss, det husker vi. Og her får vi da 3 ganger 2, altså 6x, minus 3 ganger 12, som er 36. Ok. Dette 10-tallet vil vi ikke ha på denne siden. Og det fjerner vi ved å rett og slett bare trekke fra 10. Men når vi driver med slike ligninger, så skal vi alltid, når vi gjør noe på ene siden av likestegnet, så må vi gjøre det samme på andre siden. Og når vi har sagt minus 10 der, så må vi si minus 10 her også. Og det fine nå at 10 minus 10 blir da 0, så her på denne siden så står vi igjen med 4x minus 2x. Det er bra, og så har vi fått inn en minus 10 der, og det er da helt greit. Og så vil vi bli kvitt denne her 6x'en her. Og det gjør vi enkelt og greit ved å trekke fra 6x på den siden, men da må vi altså trekke fra 6x på denne siden. Hele tiden må vi bare tenke sånn, det vi gjør på ene siden av likestegnet må vi gjøre på andre siden av likestegnet. Og når vi da har gjort det, så forsvinner da 6x her, for den minus den er 0. Og nå har vi bare x-verdier der, og bare tallverdier der. Og trekker vi sammen de da, så vil vi nå stå igjen med minus 4x er lik minus 44. Da gjenstår det å bli kvitt minus 4, og det gjør vi med å dele på minus 4. Men da må vi dele på minus 4 på begge sider. Og når vi har gjort det, ja, enkel forkorting på denne måten, da står vi igjen med 1 på den siden, og 11 her, altså x er lik 11. Det er svaret vårt. Setter du inn dette her i oppgaveteksten, så vil du se at dette stemmer. Vi kan ta et nytt eksempel. X delt på 2 pluss 5 er lik 3x minus en tredjedel. Forskjellen på det andre eksempelet dette er at her har vi brøker, og det er ikke så veldig vanskelig det. Vi skal bare igjen lete etter slik at vi får x er lik et eller annet tall som passer inn her. Og ved å bruke algebra, så skal vi få til det. Det første vi kan notere oss er at 2 ganger 3 er lik 6 er fellesnevner i denne her. Altså 2 der og 3 den nevneren der. De fellesnevner er altså 6. Og da tar vi bare og ganger med 6 på begge sider av likestegnet. Så gjør det, så blir det sånn. Vi må altså gange med 6 på alle leddene. Vi kan ikke bare ta ett ledd eller sånn, men alle ledd når det står pluss og minus her, så må alle ledd ganges med 6. Og det er greit. Da bruker vi det vi kan om brøkregning, og vi får en 6'er inn der. Ok, da får vi 6, 6, ned på 2 her. 5 ganger 6, det er 30. 3 ganger 6 er 18, ok. Og den 6'eren der går opp slik. Nå kan vi forkorte litt. Og det gjør vi. 6 delt på 2, det er jo 3, altså vi forkorter bort den 2'eren der. Og 6 delt på 3 er 2. Vi står nå igjen med 3x pluss 30 er lik 18x minus 2. Og nå var det et mye greiere stykke å løse. Så da fortsetter vi å bruke samme teknikk som på forrige eksempel. Vi har 30 der som vi vil ha bort. Ja vel, da trekker vi fra 30. Og får altså en 30 på der som vi må ta med. Og det er greit. Og vi har den 18x'eren der, den vil vi ha bort.
Da må vi trekke fra 18x på den siden for å falle bort. Men har vi gjort det på en side, må vi gjøre det på andre siden. Så nå står vi igjen med dette her. Og det er greit. Trekker sammen den og den. Da får vi minus 15x er lik minus 32. Og her må vi bare dele på minus 15 for å få bort den. Og gjør vi det på den siden, så må vi også gjøre det på den siden. Forkorter her nå, så forsvinner alt som heter minus 15 her. Står igjen med x. Og minus i både over og under brøkstreken forsvinner. Altså står vi igjen med 32 femtendeler. Setter du inn den i den opprinnelige oppgaven, så vil du se at dette er løsningen som får det til å passe. Så enkelt. Tren i vei med å løse mange slike ligninger, og bruk de teknikkene her. Det du gjør på ene siden av likesteinet, må du også gjøre på andre siden av likesteinet. Gjør du det hele tiden, så kommer du riktig fram. Lykke til!